synes jeg... Nei, jeg ble egentlig ganske sjokka da. Så jeg var litt sånn handlingslamma en stund når jeg første gangen jeg så det. Jeg håpte da at det var et produktnavn de hadde, og så var de ferdig med det. Så det, altså, ja. At det var på en måte et så lite produkt at jeg kunne leve med det. Men de har jo da søkt om merkevareregistrering, og det er litt alvorlig for oss, for det er jo vår merkevare. Så det er vårt firma, eller mitt firma, og det er jeg som skal bruke gode greier, og ikke Tine, som er så stor. Så jeg synes det var veldig trist når jeg oppdaget det da. Jeg håper jeg ikke har lov til å ta fra meg merkevare, eller navn, altså lov, at jeg skal få lov til å bruke navnet videre, det håper jeg. Men det er jo en konsekvens. Hvis de får et merkevare navn som heter Gode Greier, er så likt mine produkt, som er basert på det samme, på frukt og bær, og så skal de selge det kommersielt, og så skal jeg selge mine småskala produkt samtidig med samme navnet, det går ikke. Så jeg får virkelig håpe de trekker den søknaden tilbake. Nei, hvordan de kunne søke om merkevareregistrering av et navn som er så godt etablert og jeg har holdt på i 11 år, uten å sjekke med meg eller vete at kanskje ikke det var helt etisk rett å gjøre, det forstår jeg faktisk ikke at Tine har gjort. Så jeg håper da at jeg bare sier at det var et tabbe og trekker søknaden da. Grunnen for navnet er at Gode Greier er et lokalt uttrykk som bestefaren min alltid avslutter setningene med. Han sa alltid Gode Greier når han avslutter. Jeg hører fortsatt folk som bruker det, mange som bruker det navnet fortsatt, eller ordet, uttrykket, hva jeg skal kalle det, fortsatt. Og jeg, det er av og til jeg skvetter litt når folk avslutter telefonsamtalen med Gode Greier, uten å vite at jeg driver det da. Og så er det da også... Altså, det er Gode Greier, det jeg driver med. Så det var faktisk broren min som kom på det navnet og sa at hvis når jeg skulle starte firma, så måtte jeg ta det navnet. Og det har jo vekt veldig store begeistring overalt det er vår. Folk sier, å, Gode Greier, kult. Det var et kult navn, liksom. Jeg er kampklar og går gjerne til kamp mot Tine for å beholde mitt merkevarenavn.